Hei alle sammen, det var lenge siden sist. Akkurat nå skal vi i banken og spørre etter lån, fordi Morten har fått jobben i Sparebank 1. Så det er veldig bra, så da håper jeg vi får lån og leilighet på Glyve. Men da må vi egentlig bare springe inn, og så kommer jeg snart tilbake og sier hvordan det gikk. Hei igjen, jeg glemte helt å oppdatere dere igjen i går, men vi har altså fått lån. Så nå skal vi se på leiligheten en gang til, den Glyve-leiligheten som jeg har pratet om før. Så nå er vi egentlig på vei dit. Jeg vet ikke om jeg skal vise dere så mye av den leiligheten, fordi vi har jo ikke kjøpt den enda. Og fordi at jeg da kanskje har lyst til å lage liksom flyttevlogger og sånt, så kan jeg heller vise dere litt mer etter hvert. Men jeg tenker i hvert fall å oppdatere dere litt sånn utover de nærmeste dagene og sånn. Angående den leiligheten da, så får vi se hvordan det går. Frem til i dag er det 26. Klokka 12. Avtagelse 10.7. Forbehold ingen. Ikke enda. Vi kan heller se hvis vi ikke tar det her. Gå videre. Oi, oi. Medbudgiver Martine Vosen. Skjønne? Klar? Det vil jeg. Godkjønne sen. Ok. Har vi begynt? Ja. Jeg kan jo forresten fortelle det litt om det her, da. For jeg føler jo, jeg har jo ikke sagt noe særlig. Jeg har sagt, nevnt det bare i en vlogg kjapt en gang. Og det er sikkert ikke alle dere som har sett den. Så da tenker jeg at da kan jeg for så vidt vite dere finner annonser og si litt om det og sånn. Men ja, først så får jeg skryte litt av kjæresten min da, vet du, fordi vi har vært med i sånn trainee-program, holdt jeg på å si, sånn kampen om å få en trainee-plass i Sparebanken. Og det har vært 96 søkere, tror jeg det var, og nå har Morten faktisk fått 1 av 8 plasser. Så han har fått en trainee-plass, og det er skikkelig, skikkelig bra. Han er så flink. Og det at han fikk den jobben, det gjør at vi får lån, og da kan vi kjøpe leilighet, og da kan jeg vise dere finne annonser. Det er som sagt et oppussingsobjekt, så vi kommer til å gjøre veldig mye hvis vi får den. Det blir nye gulv, det blir riving av tapet og brystpanel, riving av kjøkken, riving av alt av skaper, men badet er bra. Badet er tatt. Helt nytt i regi av borettslaget. Det er jo sånn glassfiberstyritapet på veggen og sånn, som kan være ganske vanskelig å få av, men vi skal prøve. Her er blokka og stor innglasert balkong. Her er blandtegninga, for de av dere som er interessert i det. Et soverom der, stue, bad, entré, kjøkken og soverom. Vi skal i hvert fall... Oi, nå ser jeg ikke noe. Rive den veggen der, sånn at kjøkkenet blir på en måte åpent. Du kommer inn. Kan gå gjennom kjøkkenet, og så sette opp en vegg her til entréen. Tidens heseste stemme. Så da blir det skikkelig spennende å se hvordan det går i dag. Det er ganske sykt å tenke på at når vi legger oss i dag, så kan det faktisk hende at vi eier en leilighet. Det er ganske sykt. Og jeg kan også nevne i samme slengen hvorfor det er så lite lyd fra meg på YouTube-kanalen min om dagen. Det er fordi at... Vi har som sagt flyttet. Akkurat nå bor vi hos mamma i kjelleren hennes. Alle tingene mine er bare i bokser, og det er bare kaos og rot overalt. Jeg finner ingenting, så da blir det liksom litt vanskelig å lage masse videoer, men jeg har tenkt å vlogge en del i sommer. Neste helg så skal jeg, eller den helgen som kommer, så skal jeg til Oslo sammen med søstrene mine. Eller de bor der da, så jeg skal til søstrene mine. Så da tenkte jeg å vlogge den helgen, og så skal vi litt på Tusenfryd etter hvert, kanskje litt berg og ja, litt sånn diverse greier da. Så da tenker jeg i hvert fall å lage noen vlogger. Og forhåpentligvis så blir det også masse flyttevlogger, oppvisningsvlogger da. Det håper jeg.
Så det håper jeg dere i hvert fall har veldig lyst til å se på, for jeg gleder meg i hvert fall veldig til å lage sånne videoer, hvis det blir noe av. Men da skal jeg bare fortsette å oppdatere dere utover dagen, så får vi se hvordan det går. Kryss fingrene. Som dere så, så la vi inn bud på 800 000 i stad. Nå er vi oppe i 850 som siste bud. Prisantydningen på leiligheten er på 900. Så vi får se, men jeg tenker i hvert fall at siden vi må ha en del penger til opppussing, så foreløpig så skal vi prøve å få den for 850. Så får vi se. Hallo. Morgen, morgen. Har de det? Yes! Så bra! Takk for det. Det er kjempebra. Åh, oh, kult. Åh, oh, yes. Ja. Åh, oh, herlig. Jo, takk. Det er vi. Greit. Hei. Hørst da? Åh, så gøy! Har vi handlet til leilighet, ja? Ja! Hørst. Ja! Nå er vi på vei for å kikke litt i, etter gulv og sånn i butikkene. Vi tenker at det er jo bare å starte å se. Vi var en runde allerede på lørdag. Ja, bare kikket både litt på lørdag og søndag. Nei, fredag og lørdag egentlig. Men vi har egentlig ikke finnet noe særlig fine gulv som er liksom, ja, i vår prisklasse da. Men vi prøver igjen i dag. Det er helt sykt egentlig at vi har kjøpt den. Det er skikkelig sykt. Og jeg var egentlig helt sikker på at vi ikke kom til å få den til 850, Martin. Ja. Jeg var helt sikker på at når megleren ringte så skulle hun si at de ikke ville, eller motbud, eller... Så jeg hadde ikke regnet med at vi skulle få den i dag. Så det er veldig gøy. Veldig, veldig gøy. Nå har vi kikket litt. Det vi har fått med oss er noen malingsprøver, og jeg tror vi er ganske sikre egentlig på hvem farge vi vil ha. Altså, dette er den som heter Deco Blue til Jotun. Det er kanskje litt vanskelig å se. Den er veldig blå-blå. Også bare en klassisk hvit da, i stua. Også, også den Deco Blue også på soverommet. Den synes vi er veldig fin da. Og også gjesterommet så står det kanskje mellom for eksempel en av de tre her. Det er den som heter Skomring. Den er jo veldig, veldig lysgrå. Du ser den går nesten i ett med den hvite. Så er det den som heter Fabrikk. Den er litt mer sånn blågrå. Og så er det den her som jeg synes er veldig fin. Den som heter Soft Mint. Den kommer absolutt ikke så godt frem her. Men den er veldig fin da, inntil den hvite. Så ja, det blir spennende å se. Det er i hvert fall godt å være litt i gang. Veldig gøy å gå rundt og kikke litt. Så det... kommer vi sikkert til å gjøre de neste dagene. Men jeg tenker uansett å avslutte vloggen her, fordi det her skulle jo egentlig bare være en vi ikke har kjøpt leilighet-vlogg. Så da kan det heller komme flere vlogger etter hvert, med litt sånn opppussing og litt diverse flyttegreier. Så da håper jeg dere vil følge med videre. Så ses vi snart igjen. Ha det bra!